Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der hvor vi løser en annenordens lineær og homogen differensialligning som har en karakteristisk ligning med én reell løsning. Og har vi et sånt tilfelle, så kan vi se på en differensialligning da, som er på formen y dobbeltderivert pluss b ganget med y derivert pluss c er lik 0. Og den har jo da sin karakteristiske ligning r1 pluss br pluss c er lik 0. Og hvis da den ligningen her har en reell løsning, da er den generelle løsningen på differensialligningen y lik c e opphøyd i r x pluss d x. Det er egentlig forskjellen fra den forrige. D x ganget med e opphøyd i r x. Og det er egentlig bare det å huske den her når vi har en reell løsning. Så vi kan se på et eksempel. Vi tenker oss at vi skal løse ligningen y dobbeltderivert minus 2 y derivert pluss 1 er lik 0. Da kan vi sette opp den karakteristiske ligningen for denne differensialligningen, og den blir da r1 minus 2 r pluss 1 er lik 0. Og løser vi denne med ABC-formelen, så får vi, kan vi få to løsninger, skal vi se. Da blir det minus b pluss minus roten av b annen minus 4c delt på 2. Og setter vi inn, så får vi minus minus b, det er 2, pluss minus roten av b annen, det er 4, minus 4 ganget med c, og c er 1, og da ser vi at rottegnet blir 0. Så skal dette deles på 2. Så her ender vi opp med en løsning som er da 2 pluss minus 0 delt på 2, og det er bare 1. Og det betyr at den generelle løsningen av denne differensialligningen er c ganget med e opphøyd i x pluss d ganget med 1, d ganget med x ganget med e opphøyd i 1 ganget med x. Så da blir det bare e opphøyd i x, det slik. Så der har vi denne løsningen. Og hvis vi ønsker, så kan vi nå derivere og dobbeltderivere denne løsningen vi har fått, og sette inn i den opprinnelige ligningen vi hadde, og så se om dette blir null for å sjekke at svaret er riktig.